Say yo, Sean Kingston, Your Way to Beauty. God, I wish I'd given her the golden buzzer myself. I was so pissed off at Howie. Hei, alle mine venner, alle mine... Hvorfor kan jeg ikke bare ha en fucking vanlig intro som alle andre har? Hallo, velkommen til min YouTube-kanal. I dag skal jeg svare på spørsmål dere har sendt inn til meg, da. Åh, jeg har fått så jævlig dilla på det her campingprogrammet Ja, vi elsker camping. Snefrid og Erik, jeg ber til høyere makter om at de kan få sitt eget TV-program, fordi fy faen og underholdning de er så morsomme. Men hallo, rådgiver Nelly er på plass, atter en gang skal hjelpe dere med deres spørsmål. Jeg skrev til dere på Instagram. Følg meg. Jeg skal hjelpe dere med deres fjortisproblemer. Så jeg er her og er klar for å svare på deres spørsmål. Lego. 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 Lego, Lego. Jeg går i 8. og liker en i 10. og jeg tør ikke si det. Hva skal jeg gjøre? Nei, det finnes tre alternativer. Enten så sier du det ikke. Det er kjedelig. Eller så sier du det rett ut. Hei, hei, jeg liker deg. Liker du meg? For eksempel med denne aksangen, så blir det litt gøy. Eller så kan du bare vise at du finnes ved å gå litt fint forbi han, for eksempel. Se på han når du går forbi han i korridorene, litt sånn. Du kan sende melding. Du kan skrive på Jodel i nærmiljøet, sånn «Å, hun og han passer sykt godt sammen», for eksempel. Lykke til! Jeg vil egentlig hore rundt, men redd for å angre, og eventuelt angre på at jeg ikke gjorde det. Jeg vil aldri oppfordre noen til å drive og hore seg rundt, fordi komplikasjoner kan skje, graviditet kan skje, liksom sånne ting. Og det er jo selvfølgelig mye mindre risk hvis man ikke horer seg rundt. Men pass veldig på, hvertfall nå i koronis, fordi det er jo ikke særlig å få på seg et mutert virus. Skal jeg velge som bestevennen min, eller gå min egen vei på videregående? Jeg skal søke snart, og vet ikke. Jeg kan si det sånn som det her da. Jeg har ikke kontakt med noen jeg gikk på videregående med. Og de jeg gikk på videregående med var mine beste venner der og da. Og det sier jeg for å sette et perspektiv på ting. Du skal gå den veien du skal gå, fordi du skal leve ditt liv. Du kommer til å treffe på, dere trenger ikke å bli uvenner av den grunn, men du skal leve ditt liv, og hun skal leve sitt liv. Jeg skjønner at det frister å gå liksom samme vei. Men hva skal du gjøre når du har tatt en hel utdannelse i noe du ikke vil ta? Kjæresten min vil gå ned på meg. Jeg synes det er skummelt, men vil litt. Hva gjør jeg? Jeg også har egentlig alltid hatet det, fordi at jeg ikke har vært komfortabel med kroppen min. Men når du på en måte har treffet riktig person, som jeg håper du og kjæresten din, jeg håper dere er riktig for hverandre, så kommer det til å komme. Du kan jo begynne med å gjøre det i mørket, for eksempel. Hvordan finne seg selv og vite hvem man er jo et klisjéspørsmål som mange bruker når de skal gjøre slutt med noen. Jeg må finne meg selv! Og det er en slags sannhet i det. Jeg vil ikke si at jeg ville gjort det slutt i et forhold for å finne meg selv. Hadde jeg vært brydd med den personen jeg var i forhold med, så hadde jeg jo vokst med den personen. Men da mitt siste forhold endte, så var jeg single i 4 år, og på den tiden så vokste jeg en del, for å si det sånn. Jeg vil ikke si at jeg fant så mye mer ut av hvem jeg var, fordi I don't fucking know. Men jeg vet mer hva jeg er verdt, og hva jeg skal se etter i et forhold. Og jeg er uendelig glad for at jeg brukte 4 år, fordi nå har jeg truffet verdens mest fantastiske person, og jeg har endelig fått meg en kjæreste. Prøv å utforske ting. Prøv å gjøre litt andre ting. Stol mer på magefølelsen din. Men jeg tror jeg ville utfordre meg litt på ting som er ubehagelige utgangspunktet. Da lærer man mye. Men å vite hvem man er, det tror jeg man egentlig aldri vet. Fordi man hele tiden forandrer seg, og man forandrer væremåte, hvordan man ser verden på, hvordan man oppfører seg, hvordan man snakker, det forandres hele tiden. Så du har ikke liksom en fasit, denne personen er jeg. Men hva er det folk mener med at man skal vite hvem man er? Hvordan skal jeg få han jeg liker til å like meg tilbake? Ja, det evige spørsmålet vi alle lurer på, alle ville hatt fasiten til. Bare tenk at du ikke skal forandre deg. Vær deg. Fordi at hvis du liker han og vil inn i et forhold med han, så må du finne ut av hva han står for. Og hvis du står for det samme, så kan du jo snakke om det, for eksempel. Da kan han jo sikkert finne det attraktivt at dere heier på de samme tingene. Men aldri forandre deg sånn i klestil, eller hvis han liker jenter med svart hår, men du har blondt hår, så ikke farge håret ditt på grunn av det. Altså, sånne
andre ting da. Hvordan får jeg en god og sunn rutine så jeg får bedre selvfølelse? Nøkkelen til bedre selvfølelse vil jeg si er rutiner, så du er på riktig vei. Du har funnet ut av hvordan man kan gjøre det. Så som jeg da, som bare går hjemme, nå er det jo ganske mange som går hjemme, men mange har jo hjemmeskole og de rutinene der, at du må opp klokka 8 og sånn. Jeg har aldri hatt det så bra som da jeg prøvde å stå opp klokka 8-9 hver eneste morgen, og jeg prøvde å trene hver eneste dag, jeg gikk turer hele tiden, og liksom gjorde sånne ting. Da hadde jeg det veldig bra med meg selv. Jeg tror du bare må begynne det små, og ikke sette deg for store mål, fordi da mister man motivasjonen. Og jeg vet at det er ganske mange som sier det sånn, ikke sette deg for store mål, men det er faktisk sant. Ikke sette deg for store mål. Du tenker sånn, ja, ja, men nå er jeg motivert, nå klarer jeg å trene 10 dager i uka, ikke sant? Og så blir man bare skuffet fordi man ikke klarer det. Så begynn i det små, gjør litt sånne enkle grep i hverdagen. Gå deg en tur, liksom sånne ting. Jeg har begynt å gå tur hver eneste kveld, og for meg så er det høydepunktet i løpet av en dag. Du kan også begynne å adde grønnsaker til hver eneste middag du spiser. Jeg har et crush på en som ikke finnes i virkeligheten. Hæ? Føler meg ikke klar for et forhold? Nei. Og det er helt greit, og det er et jævla greie om at man skal være et forhold for, fordi at ja, mennesker er pardyr, eller hva faen man kan kalle det, flokkdyr, heter det kortere. Og det der med at de sier at folk, at man ikke er lykkelig hvis man ikke finner sin andre person og alt det greiene, det er forholdet er ikke for alle, og sånn er det bare. Har en bestevenn som bare tar kontakt når hun trenger støtte og trøst, for kinda aldri tilbake. Jeg har hatt sånne vennskap før, og det suger, men ta det som et kompliment, det er god å snakke med når noen trenger trøst. Det er jo bra å vite. Men jeg føler den, og det var det en av de tingene som jeg sa i den første videoen som jeg publiserte etter nyttår, at de vennskapene har liksom trekt meg unna. Vekk med det. Så kanskje det er det du burde gjøre også. Kan jeg kjefte på homofober og seksistiske gutter i klassen min? Får kjeft hver gang. Du får kjeft fordi at du kjefter på folk som ikke eier respekt for menneskerettighetene. Hva slags lærer er det her? Jeg hadde gjort det. Og jeg hadde tenkt at det hadde vært verdt det. Fordi folk trenger å høre hvordan de for faen ikke skal oppføre seg. Alle guttene i klassen kødder mye med tics. Jeg har selv Tourette's og synes det er helt jævlig. Dette drev jo guttene med i klassen da jeg var yngre også, og drev og tullet med Tourette's og tics og alt sånt her. Og det er jo fordi at de har ikke noe kunnskap til det, og da er det bare gøy. Men hva med å snakke med læreren din, om dere kan ha noen timer hvor dere snakker om det å ha Tourette-syndrom, og hva det gjør, og hvordan det føles. Kunnskap er viktig. Når slutter guttene å bare bry seg om puling? Ja, jeg tror guttene aldri kommer til å slutte å bry seg om puling, eller bare bry seg om puling, er jo når du når kanskje 25 år. Dessverre, du har noen år igjen. Men det finnes jo alltid noen som ikke er sånn. Ungdom, spesielt guttene, er noen kåte hormonballer, og sånn er det bare. Det er drit annoying, det kan jeg tro på. Hvordan shaver Fifi? Forsiktig. Du må shave mot hårene, ikke med. Så du skal ikke shave nedover, men du skal shave mot deg og opp, fordi da kutter hårstrålene. Gjerne sett deg ned på gulvet, spre beina så det liksom blir litt stramt, og så... Kjæresten min blir sur om jeg snakker med guttebestevennen min. Hva burde jeg gjøre? Grunner til at man blir sjalu er jo... Det trenger ikke nødvendigvis alltid være en grunn til det, men man blir gjerne sjalu hvis man er usikker på den man er sammen med. Det jeg ville prøvd hvis jeg var deg, var å vise kjæresten din da bedre at det er han du liker. Gjøre fine ting for han. Ikke snu mobilen din vekk hvis han skriver, for da blir han mer suspicious, ikke sant? Vær åpen. La mobilen ligge på senga med frontsiden og vise at du har ikke noe skjule på en måte. Han er jo bare redd for å miste deg, og det er jo bare trist. Det er jo ikke, altså, sjalusi er jo ikke slemt ment. Det er jo bare fordi at man er redd for å miste noen. Så hvis noen er sjalu i et forhold, ikke bli sint. Bestevennina mi har kjæreste, og jeg føler hun ikke har tid til meg. Dette tror jeg vi kan alle kjenne oss igjen i, når en venninne i venninnegjengen får seg type. Og det er gjerne, dessverre, så er det er gjerne sånn det er. At man blir litt borte fra vennene sine. Det er ganske trist, men prøv å heller være glad på hennes vegne at hun har fått seg kjæreste, og, men sett deg ned med henne. Prøv å si sånn, kan vi finne på noe på onsdag? Kan vi gjøre sånn på fredag? Men det betyr ikke at du er mindre verdt, eller at hun ikke er like glad i deg. Det betyr bare at hun har funnet en kjæreste. Enkelt og greit. Vi er en gjeng på 4, og jeg misliker hun ene. De andre er bestevenn med henne. Hva skal jeg gjøre? Ja, velkommen til voksenlivet. Sånn vil det være overalt, om det er på en arbeidsplass, eller om det er i en klasse, eller whatever. Det vil alltid være noen der som du ikke liker. Og det er liksom ikke så veldig mye å gjøre med det, så bit tenna sammen og bare prøv å overse henne. Eller trenger ikke å overse henne heller, men det er liksom ikke så mye å gjøre, og da er det så dritt å bare gå rundt og tenke dritt om henne også, fordi da blir situasjonen så mye verre. Alle jentene er kloner. Jeg og bestevennina mi er ikke. Vi er outsiders, det er litt kjipt. Det som er kjipt, det er å være så usikker på seg selv at man må gå i de klærne som
alle andre går i, fordi man skal føle seg mer sikker på seg selv. Det er dere som er de kule. Jeg bare sier det. Jeg var sånn som dere. Når vet man at det er tid for å slå opp med kjæresten? Kanskje det du skrev det spørsmålet til meg? Det er et vanskelig spørsmål, og spørsmålet er om det er verdt det, og det er mange som slår opp med kjæresten sin og angrer etterpå. Hvis det finnes flere negative sider enn positive sider, så er det kanskje på tide. Husk at kjærester skal dra deg opp, og ikke ned. Men yes, det var videoen dere. Jeg håper at jeg fikk svart på noen av spørsmålene som dere lurte på. Fjortisproblemet, jeg vil ikke si at dette er fjortis. Er det det her fjortisene går rundt og tenker på? Det er mye kjærestetrøbbel, mye gutte- og jentedrama. Åh, hormoner. Jeg er så glad jeg er ferdig med denne tiden. Dere er så tøffe som står i det. I love you guys. Ta vare på dere selv og på dere rundt dere. Jeg er veldig, veldig glad i dere. Og håper at dere stick together in this time. It's so difficult in this time. Fucking Corona. Vi snakes i neste video. Og det er Løvetannbarna, forresten. Gleder dere.